For en så det svært beklagelig, og det for Finn Hågen Krog, som da går ut av laget, og blir da erstattet med Ola Wigen Hattestad. Det var denne sigen til Ola Wigen Hattestad I topplag före helg som skapte trøbbel for den norske landslagsledinga, og I dag ble det bestemt at Finn Hågen Krog den som blir vraket til OL-sprinten I Sochi. Dermed kom Ola Wigen Hattestad inn på laget I siste liten, og skal gå sammen med Petter Northug, Eirik Brandsdal og Anders Glørsen. Landslagsledinga fikk kritikk for forhåndsuttaket som ble gjort rett etter NM. Finn Hågen Krog var en av de som fikk lovnad om å gå, men I dag kom altså kontrabeskjeden. Men det snakkes mye om at dette en tabbe. Det noe du som landslagssjef ser selv også? Tabbe, det vel det mye som kan gå feil I ledelse, og her har vi bommet litt I ledelse av den prosessen her, og det har skjedd før, og det kommer til å skje igjen. Eksperter har pekat på at løypa I Sochi så tøff at den hadde passet Krog og kapasiteten hans.